Megafonen min, alltid med meg. Jeg er veldig glad i den. Kanskje noen av dere som har sett den før. Jeg fikk den jeg fylte 25 år, og veldig mye gøy med den. Hver eneste 17. mai så steller jeg meg opp på et eller annet sånn torv eller skolegård og sånn, og holder en alternativ 17. mai-tale. For hvem er det noen av dere som har fått med det noen gang? 17. mai-tale er som regel en lærer eller rektor som står i en skolegård et eller annet sted sånn.